kort introduksjon til de vanligste instrumentene vi bruker. Tenk trygghet for deg selv og pasienten, og økonomiske og avslappede bevegelser. Her pinsetten, ikke hold den som en skje. Da ligger den flat oppå vevet, og du får ikke tak i ting. Hold som spisepinner. Da det mer presist og fint følende. Dessuten kan du da ta den ned i dypet og plukke opp vev. Pinsetter som har en tann på spissen er ofte mindre traumatisk, da det trengs mindre kraft for å få tak i vevet. La oss nå se hvordan du skal holde saksa. Du skal ikke holde den med pekefinger og tommel, da er den mye mer ustabil. Heller ikke med langfingeren, for da er det lett for at den glir inn, og da låser saksa seg i hånda di. Det mest stabile er tuppen av ringfingeren og tuppen av tommelen. Med de andre to fingrene så skal du støtte saksa. Langfinger og pekefinger gjør at saksa fungerer stabilt. Kun tuppen av ringfingeren. Kjører du hele ringfingeren inn, så låser den seg fast, og så er det vanskelig å få den ut når du skal gi den fra deg. Pekefingeren brukes til å støtte saksa og klippe presist. Og hvis du skal klippe med venstrehånda, så er saksa bygd for høyrehendte. Da holder du på samme vis, men da må saksa peke oppover. Med høyrehånda så klipper saksa best enten at den peker ned eller inn mot venstre. La oss så se på arteriepinsetten. Den holder du på samme vis som saksa. Tuppen av ringfingeren støtter opp så med de andre fingrene, og tuppen av tommelen. Arteriepinsetten har en lås så du kan sette av en arterie. Låsen får du opp ved å trykke opp med tommelen og helle igjen med de andre fingrene. Det er viktig at du låser opp forsiktig og støtter opp med tommelen, sånn at den ikke flyger av, for da kan plutselig arterien revne. En arteriepinsett uten den bøyen på tuppen kalles også for en pjang. La oss så se på nåleholderen. Nåleholderen er ikke så ulik arteriepinsetten, men tuppen har et annet mønster, og den er laget for å få tak i nåle. Du holder den igjen på samme vis som de tidligere instrumentene. Tuppen av ringfinger støtter opp med langfinger og pekefinger, og tuppen av tommel i ringen. På samme vis så låser du den ved å presse igjen, og låser opp ved å presse ut tommelen og holde igjen med de andre fingrene. Når du skal ta tak i nåla, så er nåla allerede lagt fram riktig i pakken, så at du skal slippe å ta på den. Aldri ta på nåla. Du skal ta tak 1/3 inn på nåla. Ikke ta tak helt ved basen der tråden er festet, for da kan du ødelegge trådfestet, og ikke ta tak i spissen, for da kan du ødelegge spissen. Sybevegelsen består av en supineringsbevegelse og lett fremoverbevegelse. Så til slutt er det skalpellen. Skalpellen har to spor, et nedre spor som går på skrått, og et spor som fester bladet. Når du tar ut knivbladet, må du bruke nålholder og ikke hendene. Du kan se hva som er fram og bak ved å se på skalpellen og det nedre skråsporet. Ta tak på den ikke skarpe bakkanten på bladet, for da ødelegger du ikke skarpe kanten. Og ikke ta tak over hele nøkkelhullet, for da får du ikke tredd på skalpellen. Så når du har et godt tak, så trer du på skalpellen ved å holde bladet i ro, til du hører et klikk. Skalpellen skal du ikke holde som en brødkniv. Og du skal heller ikke holde som et våpen. Skal du gjøre fin skjæring, så skal du holde som en blyant, og så skal du støtte med lillefingeren, så du kan styre og gjøre presis skjæring. Eventuelt at du heller sånn her, og støtter med pekefingeren over. Aldri skjær imot deg, for da kan du skjære over tommelen din.
Når du skal ta av skalpellbladet, så skal du ta tak i bakre kant med nålholderen, skyve den over kanten, og så skal du ta av skalpellen og ikke bladet, for da kan bladet plutselig flyge av. Og vit eksakt hvor du legger fra deg bladet, så ingen skader seg.